Vi har store ambisjoner for digitaliseringen av Norge. De aller fleste har gode forutsetninger for å ta del i den digitale utviklingen. Men fortsatt er det noen som henger etter. Derfor inngår KS og regjeringen en ny samarbeidsavtale som skal bidra til lavterskeltilbud i kommunene som skal gi befolkningen grunnleggende digitale ferdigheter. Vi kaller det Digihjelpen. Grunnleggende digital kompetanse er blitt helt nødvendig for å delta på like vilkår i samfunnet vårt og hindre utenforskap. Derfor er det viktig å innbyggende hjelp til å ta i bruk de tjenestene som det offentlige digitaliserer. Mange kommuner er godt i gang med egne lavterskeltilbud for å hjelpe innbyggerne på nettet. Man kan finne mange gode eksempler på slike tilbud på digihjelpen.no, og der kan man få inspirasjon. Det er kommunene som kjenner innbyggerne sine best og kan tilpasse tjenester til lokale behov. Derfor så er vi veldig glad for at vi nå inngår en ny samarbeidsavtale med regjeringen for å hjelpe innbyggerne på nett. Så langt har 105 kommuner tatt i bruk Digihjelpen, og med denne nye samarbeidsavtalen så håper vi det blir mange, mange flere.